van het graf. Ja, een goeie jakje voor hem. Dat zou wel wat raar. Ja, die rijden op boven. Dat zou wel wat raar. Dat zou wel wat raar. Wil je niks? Har du fått det igjen? En liten en. Ja. Nei, den var fin den da. Fin den. Mindre enn... Nei, det ikke samme size da. Deilig når sola kommer redd ned. Ja. På middag. Til middag, ja. Ja. Nå er det til middag. Ja, på middag. Ja. Hva heter? Røye. Røye? Ja. Røye lekte fett. Hæ? Røye. Nei, ikke. Kom, her, her. Her. Han fryser. Fitte katta. Det veldig, jeg ser. Du blir nærmere lamm og fru. Det er det du går. Ja, det er her du visker vann. Det er kaldt. Det er kaldt, ja. Det er sikkert litt kaldt. Det er sikkert når du pilker det som flyter. Ja, det er sikkert. Men da går du nærmere lamm, vet du. Ja, ja. Nå har vi biten. Nei. Nå har vi kaffe. Den ligger her. Ok, jeg er ja. Hos Almonde, jeg har skjøtt noen harer der, ja. Ja.